Hei alle forhandlere til MKOM. Det er Jon Elling som sier hei, og egentlig ha det. Jeg ville gjerne være litt utradisjonell og gi dere en siste farvel på videolink. Jeg vil takke for det samarbeidet vi har hatt i alle de årene jeg har vært i MKOM. Jeg har stortrives å jobbe for MKOM mot dere. Dere har vært noen herlige folk å jobbe sammen med, og jeg håper virkelig at dere synes at det var kjekt å være sammen og jobbe sammen med meg. Men, siden jeg da må gå, så vil jeg gjerne introdusere vår nye forhandleransvarlig, som heter Ove Hellevang. Velkommen, Ove! Takk skal du ha. Hyggelig. Velkommen til MKOM. Ove Hellevang, som vil snakke litt om seg selv. Vær så god. Ja, det var jo... Ja, takk skal du ha. Hei sånn, jeg heter Ove Hellevang. Jeg har vært de siste tre årene hos Nokia. Og er nå skal prøve å fylle de store, store, store skoene til Jon Elling. Og du vet hva de sier? Store sko, store føtter. Ja. Så vi skal ikke bruke så mye tid på dette her. Jeg håper og tror at vi kan bli venner vi også. Gleder meg veldig til å møte dere alle sammen der ute. Prøve å komme meg masse ut i felten fremover og høre på hvordan dere har det. Og kanskje til og med av og til få dere til å plukke med noen fine produkter fra oss. For vi får veldig mye spennende inn hos oss. Og vi skal prøve å bruke nå fremover store internettet og kanskje litt video til å forklare litt mer om hva vi får inn her hos oss. Og apropos det, så er det en ting som jeg har merket meg når jeg kom på og hørt veldig mye prat om etter jeg kom inn i MKOM, og det er noe som heter hyttepakka. Jon Elling, kan ikke du gi meg en liten innføring, for jeg har jo ikke peiling på alt vi har ennå. Som du vet, Ove, så jobber jo MKOM mye med. Ja, to sekunder. Ja, la meg få lov til å filme det, så vi kan prøve å la en liten detaljvideo. Så da bruker vi da denne telefonen til å filme litt detaljer. Må ikke du ødelegge den en gang, da? Ok, da kan du forklare. Ja. Som du vet, så jobber jo MKOM med mobil datakommunikasjon. Og det som virkelig har tatt av nå de to siste årene, det er jo Option GlobeSurfer 2, blant annet. Vi har jo en bred utvalg av 3G-rutere, både modulære, men også rene 3G-rutere hvor du setter SIM-kort inn i. Derav GlobeSurferen, som har vært den mest selgende, ikke bare til hyttepakke og privatbruk, men veldig mye faktisk i prosjektet der. Taxi-prosjekt for å nevne en. Vi har fjøspakken for å nevne en. Fjøspakken? Ja. Ok. Det er et ganske stort, stort prosjekt, ja. Hvor vi nå plasserer ut GlobeSurferen til fjøs og til serviceteknikere. Som er rundt om og har service og support på disse helautomatiske Mac-maskinene, blant annet. Ok. Jeg har ikke gått så langt inn på det. Nei, men denne hyttepakka, kan du... Ja, se her da, der har vi jo... Der har vi hyttepakken. Ah. Og igjen, det er en slag her nå når det er sommer. Men ikke bare sommer, men i vinter, påske, det er når folk drar på hytta. Og mange av dere der ute vet jo hva dette her er. Ja. Men det er greit å få en innføring igjen. En ny innføring er alltid greit. Så det som er det viktigste, det er jo selvfølgelig GlobeSurferen vår. Ja, ja. Flotte saker. Ja. Vi må ha antennekabel. Forskjellige typer overganger. Og selve antenner. Ja, fordi at det er jo sånn at... Altså, vi har jo en del bokser som kan puttes både USB-modem i og litt forskjellige, men problemet er at hvis du har litt dårlig dekning på hytta, så blir det på en måte ikke noe bedre dekning ved å putte bare et SIM-kort i en boks. Men hvis jeg har forstått det riktig, så er det noe med GlobeSurfer i den saken, den hyttepakka, eller GlobeSurfer 3, den gjør sånn at du kan sette i da en ekstern antenne, og få den ut, og rette den mot rett og slett der det er best dekning, slik at du får optimal dekning, og da optimal internett-tilgang. Helt riktig. For det er det han gjør, han deler internett-tilgang via VLAN. Det er det han gjør. Du har ikke noe bedre GSM-dekning hjemme. Nei. Nei, det er ikke noe repeater. Det er ikke noe repeater, men med å bruke antenne, så kan du i større grad få bedre dekning inne i hytta. Men i dag så er ikke det bare en PC i en familie, det er derfor vi anbefaler en VLAN-router som GlobeSurferen. Men i tillegg til det, så er det mange som ringer til oss og har dårlig mobildekning på hytta. Og det fine med GlobeSurferen er at du har en analog utgang,
du kan sette på en dekktelefon. Åh! Og da har du faktisk bedre mobildekning. Men da må du ha tvillingkort i da, i stedet for data. Nei, det var ikke det. Du må ha data med tale. Ok, data med tale. Data med tale, folkens. Viktig å huske på. Akkurat nå så må jeg egentlig bare, som offisielt, kanskje si ha det til deg da. Så du drar ikke helt ennå. Du har jo fortsatt noen dager igjen. Men jeg vet jo at den sommerferien din, den sitter ganske... Ja, den henger høyt. Det gjør den. Ja. Så du forlater meg litt... ikke forlater meg. Men jeg vil gjerne få takk for meg, og så vil jeg få ønske offisielt han Ove velkommen. Tusen hjertelig takk, Jon Eli. Det blir spennende. Vi treffes nå. Det gjør vi, det gjør vi. Og du skal jo videre til noen andre folk, så det kan hende de ses. Du forlater jo ikke bransjen vår. Nei, det gjør jeg ikke. Nei. Det vil jeg aldri ha gjort. Nei. I denne gjengen her. Nei, de er herlige hele gjengen. Ja, det er. Jeg er veldig glad i dere, alle sammen. Alle sammen. Ja. Spesielt deg. Og deg. Ja. Og så han tilbake til venstre. Ja, faktisk. Og hun der også. Og hun har hud bak med brunne håret der, eller? Ja. Hun blir blonde. Nei, de sitter jo der, begge to. Å ja, ja. Ha det. Ha det. Vi ses. Det gjør vi. God sommer! Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees. Learned of love and ABC. Skinned our hearts and skinned our knees. Goodbye, my friend, it's hard to die. When all the birds are singing in